Hei, jeg heter Trond og kommer fra Skadebutikken. Dette her pigger som repellenter for fugler. Så der du plasserer disse piggene, der vil ikke fuglene sette seg. Ikke noe farlig, veldig humant. Det bare at man slipper å ha de gående opp på fasaden, for eksempel. Så hvis man går i store byer, uansett, går i New York, London, alle byer, så vil du se disse piggene overalt. Jeg vil tørre på seg at dette her det som blir brukt mest for å holde fugl vekk. Så da har vi et utvalg av det. Her har vi da pigger mot duer. Det av veldig bra kvalitet. Det holder jo, det blir brukt av proffer i hele verden. Her kan du også brekke til. En lengde kommer på 33 cm. Har du tre stykker inntil hverandre, så blir det en meter. Så kan du brekke til, skal du ha mindre. Veldig enkelt. Kan du feste med CT1. En tube av den går på 10 meter, cirka. Det her også brukes med da en vanlig fugepistol. For å gå videre så har du den her også mot duer. Den ekstra vid. Så hvis du har et større brett eller et større sted du vil bruke disse piggene, så er det et ypperlig alternativ til den vanlige klassiske. Det som også her, måker jo mange plaga, og de har jo lengre overkropp, sånn at da skal man ikke bruke disse piggene, for da kan det være at de klarer faktisk å bevege seg i de områdene hvor det er satt ut. Så da har vi da egne pigger mot måker, som lengre. Akkurat samme konseptet som disse andre piggene, bare at piggene som sagt da lengre. Så samme her også, kom på 33 cm, veldig enkelt å montere. Og det holder vær og vind. Dette er av veldig bra kvalitet, det må jeg si nok en gang, og blir brukt av alle skadebekjempere verden over. Absolutt anbefale, veldig bra.